Ja, juck ka wenn Tschüss, Oskar W. Se på figuren i eksempelet fra side 13 og svare på en del spørsmål på oppgave A. Hvor mange grader figuren rotert fra 1 til 3? Ja, først roterte vi den 90 grader, og så roterte vi den 90 grader til, så det må jo til sammen være 180 grader. Rotasjonen. Bra. 1 til 3 på 180. Så kan man trykke på symbol her, så da får man forhåpentligvis en eller annen plass her, så står gradetegnet. Der var. Nei, det var ikke det rette tegnet. Det står jo. Man finner rett. Kan det være den? Nei, det var heller ikke det. Her var det litt leting, ja. Kan det være den her? Ja. Rotasjonen fra 1 til 3 på 180 grader. Ok. På teksten gjør den middelstor og fet. Så oppgave B. Hvor mange grader figuren rotert fra 2 til 1? Ja. B. Fra 2 til 1, ja. Da jo figuren rotert andre veien. Altså den roteres med klokka. Vi kan si det på flere måter. Vi kan si det sånn her. Figuren rotert 90, så da finner jeg gradetegnet. Grader med klokka. Eller så kan vi si figuren rotert minus 90 grader. Men fordi figuren fra 1 her til 2 blir rotert pluss 90 grader, så man kan like godt si at hvis man roterer andre veien, så roterer man da minus 90 grader. Eller man kan si at den figuren rotert med klokka, mens den rotert mot klokka. Ok. Tar vi da og pynter litt på skriften igjen. Middels og feit. Oppgave C. Tegn figuren som i eksempel. Roter figur 3 90 grader. Nå har jo jeg glemt å skrive noen nummer på det her, men vi vet jo at den 1, den 2 og den 3. Den her skal da roteres 90 grader, og bruker jo bare samme verktøy som i sted. Gå opp her, roter objekt om punkt med fast vinkel. Trykk først på den, så på den. Og nå står det jo 90 grader der, og vi skal mot klokka, så vi skal videre nedover der. Ok. Og da var det gjort. Punktet der, det jo helt unødvendig, det tar vi bare vekk. Så det bare å lage den her.